friends. Sure. Jeg tror at nå snart jeg er innfra, så må jeg være
Albo Cheng. Multi combat. Tiggy Jiggy. Move it again. So then you're solving first? Mm-hmm. Yeah, the more target. Yeah, okay, I'm target. Excuse me, soldier patrol and target. Mm-hmm. Spirit token. Hva vil du gjøre?
Det er ikke så verst mørke fan. Hæ? Det er ikke så verst mørke fan. Den var ikke dum. Det minnet veldig om det forrige mørke fan vi hadde I turneringen. Akkurat det sånn. Det riktig. Dash.